Hei sann! Som du ser så har jeg funnet fram igjen spennhylsesettet mitt. Etter jeg la ut videoen der jeg pakket opp og viste fram det nye spennhylsesettet mitt, så fikk jeg en mail fra Martin på Gasolin. Og han kom med en kommentar som var virkelig viktig. Det viser seg at jeg hadde spent opp spennhylsa helt feil i holderen. Og han refererte til en video på YouTube som viser generelt ting som er lett å gjøre feil med spennhylsene. Så jeg vil lenke til den i beskrivelsen under. Men den videoen er på engelsk, og jeg tenkte jeg må jo rette opp i det jeg har gjort feil. Så jeg er kjempeglad for tilbakemeldinger om ting jeg gjør feil. Jeg er ingen ekspert, men til det jeg gjorde feil når jeg spente opp emnet mitt, er det at jeg tok spennhylsa. Jeg tok en 14 mm, jeg mente det var 13 mm det jeg spente opp. Satt den inne i holderen sånn. Skrudde på muttera utenpå. Jeg synes den gikk litt tungt, den muttera. Så tok jeg emnet mitt, og så spente jeg opp på den måten her. Og som du ser så er den veldig løs i hylsa. Og jeg strammet til spennhylsa på den måten her. Og som du ser så sitter spennhylsa veldig djupt i holderen. Og hvis jeg skal dreie helt inntil spennhylsa så blir det vanskelig fordi at den muttera kommer i veien, den bygger såpass ut. Så jeg mister jo mye av emnet mitt inn. Så, den riktige måten å sette opp emnet i spennhylsa på her. Ja, og så ser du at spennhylsa blir sittende fast i holderen, så du må klakke den ut ofte, sånn som jeg måtte sist. Det behøver du ikke. Inni muttera til spennhylseholderen så ser du at hølet er litt ute av senter. Og det er det en grunn for. Utvendig så er det i senter, mens innvendig så er det litt ute av senter. Noen har til og med maskinert til senter inni muttera til spennhylseholderen. Det må du ikke gjøre, for det er en grunn til at denne ikke er i senter. Du tar spennhylsa du skal ta, du tar sånn som jeg skulle tatt, 13 mm. Det var 13 mm emne jeg skulle sette inn. Du pusher den inn i muttera til det klikker, sånn. Da henger spennhylsa fast i muttera, og du ser at spennhylsa blir flush med muttera. Så skrur du spennhylsa lett inn i holderen. Og du ser, nå kan jeg sette inn emnet mitt, og det passer uten at det klemmer. Og det holder ganske greit på plass. Jeg kan spenne opp emnet mitt, og det sitter, og jeg kan dreie helt inn til spennhylsa. Og sånn skal du spenne opp emnet ditt i spennhylsene. Ikke på den måten jeg gjorde det først. Så takk Martin for at du sa ifra. Jeg digger når folk kan åpne kjeften og gi meg tilbakemeldinger. Så har du en spennhylseholder, så håper jeg du ser denne videoen her og ikke gjør de feilene jeg gjorde først. Det er jo natt og dag.
Og samtidig, når du skal bytte spennhylse i holderen, så følger spennhylsa muttera. Den sitter jo ikke fast i holderen. Så for å bytte så tar du ut den du brukte, finner en ny en, klikker på plass, skrur i holderen, bankers. Håper du likte videoen. Vi ses. Ha det.